Så bliver... Åh! Snap det, før vi skal i færden. Hallo folkens, her er Venom Sass, side 2, og velkommen i mine nye vlogger. Her er med meg, Ulla. Ja. Simon, men skal jeg ikke vise han? Jo, Simon er her. Ja. Og Jomol, Julie er her. Og Julie, men jeg vet ikke, vent, ja. Vi må litt fram. Hvor er det? Og nå er vi på banen og koser oss, vet du. Yes. Ja, i klokka 20 er over 12. Klokka er... Oi, faen. Ja, der. Ja, 11:30. Halv 1. Ja, nå ser han Simon. Er det? Oi, oi, oi. Simon. Så, ja, så har det langt det gjeng. Ja. Så blir... Åh! Snakk litt om før vi skal i ferien. Snakk om skolen. Ja, snart blir skole... Ikke polsk skole, men norsk skole i 21. august. Dessverre. Så... Det blir sikkert... Vi gleder oss ikke. Nei, vi gleder ikke. Men til noen blir det sikkert gøy. Ja. Ja. Du må spørre om videoforslag i kommentarfeltet. Du, jeg har spørsmål til dere. Hva jeg skal lage? Q&A eller noe challenge? For eksempel Chubby Bobby eller noe sånt. Chubby Bobby? Nei, filmer Jon. Yes! Ha det bra! Ha det bra! Ja, nå, så, kanskje jeg skal prate etterpå, så vi ses! Ha det bra! I på morgen! Hei igjen, her er vennene Sapsi 2, ja. Altså, ja, nå er klokka... Jeg vet ikke hva klokka er. 4:12. Så... Ja, jeg var litt på shopping. Så det blir bra, men ja. Så da, ja. Kommenter... Ja, jeg glemt. Kommenter, subscriber, abonner... Trykk like. Så følger det. Jeg er i fare. Adieu.